Men da er Håvard, og så kommer Skogbrotten inn i Mahavaren, ikke har tatt seg hele veien sliter av nå. Og så er det presset satt der, og det er bare presset som går i alternativet. Det er sider om sider der, og så er det noen som er med på oss nå. Da skal vi få en distanse på Østjøen. Det er vi som har fått her. Ja, og